Kapittel 2. Trusselbilde. 2.1 Kriminalitet. Kriminalitet er alle ulovlige handlinger som rammes av straffelovgivningen. Statistisk sentralbyrå lager hvert år en detaljert oversikt over alle registrerte lovbrudd i Norge. Statistikken kan gi oss et bilde av hvor og når det foregår kriminalitet, og hvilken type kriminalitet som utføres. Kriminalitet har eksistert i årtusener og inngår i dag som en veletablert og integrert del av samfunnsbildet. Kriminaliteten speiler på mange måter den moralen og det verdisynet som til enhver tid gjelder i samfunnet. Som vektere kan vi derfor forvente å komme i situasjoner der vi blir vitner til kriminelle handlinger. Statistisk sentralbyrå har kategorisert kriminelle handlinger i disse lovbruddsgruppene. Eiendomstyveri. Annen vinningslovbrudd. Eiendomsskade. Vold og mishandling. Seksuell lovbrudd. Rusmiddel lovbrudd. Ordens- og integritetskrenkelse. Dette er hendelser som vaktselskapenes kunder selvsagt ikke ønsker, og som vil medføre verditap for dem dersom de inntreffer. En risiko- og sårbarhetsanalyse kan avdekke potensialet for kriminelle handlinger og behovet for sikringstiltak hos kunder. En vekter på et kjøpesenter vil oppleve mange tilfeller av tyveri fra butikk. Det kalles eiendomstyveri. En vekter som betjener en resepsjon i et kontorlokale, derimot, vil sjelden oppleve eiendomstyveri. Ordensvakt vil vekter igjen kanskje se mer voldskriminalitet enn i andre vektertjenester. Mobil vekter igjen vil se innbrudd hos bedrifter og privatpersoner, mens hærverk er noe de fleste vektere vil støte på fra tid til annen. Vekter igjen har ofte god hjelp av høyteknologi, hjelpemidler og utstyr i dette arbeidet. Det er viktig å huske at den kriminelle handling og trussel like godt kan komme inne fra bedriften i form av internt svinn eller underslag som fra en ekstern agent. Kriminaliteten årsaker. Generelt sett forårsaker kriminalitet av 4 faktorer. Mulighet. Dårlig moral. Motivasjon. Mangel på kontroll. Mulighet. Mulighet gjør tyv, lyder er gammelt ordtak, og kanskje ikke uten grunn. Noen tyv søker mulighet, mens andre griper den. Dårlig moral. Moral påvirkes av holdninger, og holdninger er subjektive og individuelle. Enkeltpersoners syn på og egen tolkning av hva som utgjør kriminell atferd påvirkes av samfunnsutviklingen. Individers moral har med andre ord sammenheng med moralen i samfunnet ellers. Motivasjon. Vinning, grådighet, anerkjennelse, respekt og rask tilgang til materielle verdier er sterkt motiverende faktorer. Enorme beløp kan tjenes forholdsvis fort dersom man er villig til å ta en kalkulert risiko. En slik vurdering kan legge grunnlaget for en karriere som kriminell. Mangel på kontroll. Mangelfullt kontroll og manglende sikringstiltak kan også virke motiverende. Er det lett å få tilgang til et verdifullt objekt, kan fristelsen til å stjele bli stor. Soft target og hard target, det betyr lette og vanskelige mål, er velkjente begrep som beskriver hvordan kriminelle velger ut sine mål. En bedriftseiere og vaktselskap bør derfor iverksette forebyggende tiltak, utforme gode instrukser og rutiner og sikre verdier fysisk. Det vil være med på å gjøre mål lite attraktive eller mer risikofylte for forbrytere. 2.2 Spionasje. Ordtaket «kunnskap er makt» gjelder for både bedrifter og enkeltpersoner. Alle lønnsomme bedrifter har forretnings- og bedriftshemmeligheter. Det kan være informasjon om kostnader, rabatter, anbud, markedsføringsmodeller, produktutvikling, prosesser, problemområder i bedriften, strategi, formler og liknende. Denne kunnskapen gir også bedriften et marked og trygger arbeidsplassene for de ansatte. Denne typen kunnskap, informasjon, kan være utsatt for spionasje.
Med spionasje mener vi å skaffe til veie opplysninger fra en bedrift, en organisasjon eller et land på uærlig vis. Spionasje kan deles inn i to kategorier, ekstern og intern spionasje. Ekstern spionasje. Det betyr at en fremmed etterretningstjeneste driver spionasje som setter rikets sikkerhet i fare. Disse områdene er mest utsatt for ekstern spionasje. Vitenskap, teknologi, teknikk og kunnskap. Forsvarsrelatert produksjon, forsvarsstrategier. Nøkkelpersonell. Handel, handelsdelegasjoner. Utenrikspolitikk, politiske vedtak. Kommunikasjon. Ekstern spionasje er den mest alvorlige formen for industrispionasje. Fremmed etterretning har som mål å skaffe til veie teknologi, teknikker og viten for å kunne bruke det til egen fordel. Ekstern industrispionasje har også flere delmål. Bedrifter som blir rammet en industrispionasje, ofte ikke varsler om det, og at det tar lang tid for oppdaget noen har trekt seg inn i bedriften og fått tak i informasjon, og det er ikke sikkert finne ut hva slag informasjon som er begått tapt. Intern spionasje. Det betyr at en bedrift prøver å skaffe til veie en annen bedrifts forretningshemmeligheter. Motivasjonen for intern industrispionasje kan være de store fremskrittene som hele tid skjer innenfor forskning. For å slå en konkurrent ønsker en bedrift å få tak i de produktene planlegger å selge i fremtiden. På denne måten får bedriften et forsprang og sparer enorme beløp. Å få innblikk i anbudsrunder, konkurransestrategier og produksjonsutvikling kan også være av interesse. Hovedmålene for spionasje i Norge er militærteknologi og produksjon, medisinsk forskning, flyktningspionasje, olje- og gassforsyning, elektronikk, datasystem, bedriftshemmeligheter, underleverandører og samarbeidspartnere kan være en inngangsport til det egentlige målet. Hvem spionerer? Vi kan dele interne og eksterne industrispioner inn i to hovedgrupper. De frivillige spionene, dette er personer som handler ut fra motiver som penger, grådighet, hevn, fordi de føler seg urettferdig behandlet, det kan være lønn og opprykk, politisk overbevisning, økonomiske problemer, rusmisbruk og gjeld. De ufrivillige spionene, dette er personer som er nyttige idioter, de er ikke klar over at de røper hemmeligheter. Ofte for utpressing, noen sitter på opplysninger om dem som de ikke vil at andre skal vite om. Utsatt for trusler, om represalier mot seg selv, familie, venner eller eiendom. Nyttige idioter kan også være personer som legger ut informasjon ukritisk på sosiale medier, eller som tager seg selv på plasser, og i tidsrom gir konkurrenter verdifull informasjon om bedriften. Typiske spionasjemetoder er for eksempel infiltrasjon, bestikkelser, utpressing, trusler, innbrudd, tyveri, datainntrengning, annet. Vektere er et må for dem. De ofte har nøkler, adgangskort og koder til målet. De ofte har en grunn til å være på målet uten andre til stede, om natten, i helgene og så videre. De som oftest vet om svake ledd i sikkerheten. De ofte kommer over eller har tilgang til viktig informasjon, og fordi de kan få tak i mye informasjon hvis de går inn for det. Derfor må vektere alltid passe på å overholde taushetsplikten, selv overfor sin egen omgangskrets. Og forhindre spionasje. PST, Politiets sikkerhetstjenester. Det er saker som gjelder rikets sikkerhet. NSM, Nasjonal sikkerhetsmyndighet. FOS, Forsvarets overkommando, eller Sikkerhetstjenesten, forebyggende for rikets sikkerhet. FOE, Forsvarets overkommando, eller Etterretningstjenesten, samler inn informasjon til PST og FOS om forhold i utlandet som kan påvirke Norge. NSO,
Næringslivets sikkerhetsorganisasjon. Bedriftenes sikkerhetsansvarlige. Vektere. Passordbeskyttelse. For å hindre uautorisert adgang, kan elektronisk utstyr og elektroniske systemer beskyttes med passord. Tenk sikkerhet. Vi selv ansvarlige for våre handlinger. Både vektere og ansatte bør tenke over hva de kan gjøre for å beskytte kunder og egen virksomhet fra spionasje. Det blant annet viktig å være oppmerksom på. Taushetsplikten. Gjennomføring av møter og samtaler. Behandling av post. Bruk av telefon, mobil samtaler. Bruk av kopimaskin eller skriver. Dokumenter, bærbare PC og håndteringer av disse. Vi må holde god orden på arbeidsplassen. Vi må ivareta gode rutiner og instrukser. Bruken av passord. Hvem som har tilgang til sensitiv informasjon.